Vi nå kommet frem til den 17. episode i vår serie Skriften og tradisjonen. Vi arbeider videre med sakramentene, og i dag skal vi ha en betraktning over ekteskapets sakrament, over dets betydning, over dets verdi, og hvor det fører hen. Så velkommen skal dere være. På vår vei gjennom sakramentene kom vi nå til et par sakramenter som har betydning for ens livsvei. Og i dag skal vi snakke om ekteskapets sakrament. Og jeg tror det er viktig når vi tenker på ekteskap, at vi tar det seriøst og alvorlig selvfølgelig. Og jeg liker å begynne med, når jeg har par jeg forbereder til ekteskapet, å snakke om kallet til ekteskap. Vi har så lett for i vår kirke å bruke ordet kall når vi snakker om ordensfolk, eller når vi snakker om prester, biskoper for det saks skyld, og det er helt i orden, det er ikke noe å si på det, men vi bør også vurdere om det å finne en partner og ville dele livet med, er også et kall. Vi må tro det at når en mann og en kvinne finner sammen, vokser sammen til en enhet og vil binde seg for resten av livet til hverandre, at også Gud er med i den prosessen. Jeg spør alltid parene, er det tilfeldig at du møtte akkurat den personen, eller ikke? Og så liker jeg ofte å la dem reflektere over hvordan de i det hele tatt møttes, før vi går inn i hele den prosessen med å undervise eller snakke om ekteskaps betydning i den katolske kirke. Fordi det er et viktig veivalg, fordi det skal være noe som skal vare hele livet. Det skal være en vei i fellesskap som skal føre frem til Gud som det felles mål. Vi må forstå ekteskapet i en slik perspektiv. Det er da det gir mening, det er da det blir fruktbart og verdifullt. Og som det står allerede i første Mosebok, når mann og kvinne er blitt skapt i den andre fortellingen, så sier jo teksten, derfor forlater mannen sine foreldre for å gifte seg med sin hustru, og de to skal være ett. Så det dypere sakramentale målet med ekteskapet er at mann og kvinne skal bli ett, de skal bli en enhet. Og det vil alltid være selvfølgelig preget av de to personenes natur og vesen, hvordan denne enheten kommer til å se ut. Men det betyr jo egentlig at man skal gi seg hen til den andre. Man skal finne en felles vei, et felles sentrum, som bør selvfølgelig være også Gud selv for dette samlivet. Et samliv som bør også selvfølgelig være åpent for eventuelle barn. Og det pussige, som kanskje mange ikke er klar over, det er at i ekteskapsinngåelsen så er det paret som gir sakramentet til hverandre. Den geistlige er assistent ved sakramentsinngåelsen. Og det må være minst 2 vitner i stedet, det vi kaller forlovere. Så det må være minst 5 personer til stede når et ekteskap inngås for at det skal være gyldig. Det er helt sentralt. Så det vil si at når de to har kommet frem til konsensus, som vi sier, og som de bekrefter i liturgien, at de vil være et ektepar, da oppstår ekteskapets sakrament mellom de to. Og når de gir sitt ja til hverandre, så kan de stole på at også Gud gir sitt ja til deres forbindelse. Og det sakramentale skal ikke bare være mellom de to, det skal også være i neste generasjon. Barna skal i foreldrenes gjensidige kjærlighet, men også deres kjærlighet til barna, gjenkjenne Guds kjærlighet, kunne gjenkjenne det sakramentale i ekteskapet.
Selv om det kanskje ikke er bevisst for barna, men det skal være på en måte naturlig til stede i parforholdet, denne dypere gjensidige kjærligheten. Og for at dette skal være riktig inngått, så er forutsetningene følgende ting. For det første, det skal ikke være noe hinder for ekteskapet. Et hinder kan være at man har vært gift før, da kan man ikke gifte seg. Det kan være for eksempel at en ikke er i stand til å få barn, og holder det hemmelig for den andre. Er man åpen, så er det ikke noe hinder. Altså det er veldig viktig å virkelig bli kjent med hverandre på disse planene før man bestemmer seg for hverandre. Det ikke finnes noen form for hinder. Også, eller hvis en har gått til kloster eller er prest sånn som jeg er, kan man ikke gifte seg. Det er et hinder for ekteskapsinngåelsen. Og det neste er at paret er villig til å gifte seg betingelsesløst og av fri vilje. Det skal altså ikke være noen form for kontrakter i bakgrunnen, det skal ikke være noen form for tvang, det skal ikke være noen form for nødvendigheter, det skal være en ekte fri vilje på hver side når de gir hverandre sitt ja. De skal være helt uten tvang. Det har jo ofte skjedd selvfølgelig at hvis hun er blitt gravid før de giftet seg, at de da ofte, familien presser på for eksempel på at de gifter seg før barnet fødes. Det anbefaler vi til vanligvis ikke. Det er da først viktig å bære barnet frem og ta imot barnet, og så etterpå som voksne ta seg av spørsmålet om parforholdet, og ikke blande parforholdsspørsmålet med barnespørsmålet. Fordi parforholdet er i seg selv så sentralt og så viktig at man må ha denne virkelige friheten til å ta eller si et ekte ja til den andre. At det virkelig er en ekte avgjørelse. Og at det ikke er noen form for tvang eller betingelser som får meg til å si ja, men jeg er egentlig ikke helt sikker, for å si det sånn. Og det tredje punktet som er viktig for oss, er at hver enkelt som gifter seg, forstår ekteskapets uoppløselighet. Altså at man er gift til døden skiller en ad, som vi sier. Noe selvfølgelig ingen kan vite hvor langt frem i tiden er, men viljen til å holde sammen, koste hva det koste vil, i gode og onde dager, helt til en dør, det skal være grunnholdningen, det skal være mot målet, det skal være blikkretningen for relasjonen. Og der ligger det selvfølgelig for enhver som tar en slik avgjørelse, en form for risiko i gåseøyne. Alle kall har et risikoinnhold, fordi vi må si ja, uten å kjenne hele forløpet som ligger foran oss, uten å forstå og kjenne alle konsekvensene, men vi tør å si ja, fordi vi stoler på Gud, vi stoler på Guds vei med oss, og vi stoler på Guds hjelp til å møte og takle det som måtte komme av utfordringer på veien. Og dette gjelder selvfølgelig alle avgjørelser vi tar for livet vårt. Det er alltid det jeg kaller denne restrisikoen, som vi må lære å forholde oss til og leve med og ikke være redd for. Og det neste punktet er nettopp ekteskapets enhet. Altså det skal ikke være noen tredje person, det skal ikke være noe polyamorositetsforhold, for å si det sånn. Det er kun en mann og en kvinne som etter vår lære er et gyldig og gudevillet ekteskap. Man får ikke gå fremmed, man får ikke bryte ekteskapet ved å ha andre relasjoner. Det er en dyp og alvorlig og grov synd i ens handlinger. Og enheten, den kan utfordres på veien, for det er også en ting vi må være klar over. Uansett hvem vi har bestemt oss for å være sammen med, eller om vi har bestemt oss for å leve sølibat for eksempel, så kan vi bli prøvet ved at vi møter sympatiske eller interessante eller tiltrekkende personer i ulike situasjoner. Vi må aldri misforstå det til å tro at Gud vil noe annet av oss. Vi må heller forstå det som en prøve på vår trofasthet
til den bestemmelse vi allerede har tatt. Vi vokser jo bare ved trofasthet og ved å bli ved det vi har sagt ja til. Det er en av disse, mener jeg, dimensjonene dessverre mange glemmer i vår tid, at vi vokser gjennom motstand, gjennom kriser. Livet er ikke bare en dans på rose, livet er ikke bare en vei på skinner. Det er også utfordringer som vi må overvinne. Og det må vi overvinne sammen når vi er gift. Man må vokse sammen. Man må ikke bli fristet til å gå ut og gå til en annen. Da har man ikke egentlig forstått ekteskapets verdi og betydning. Man kan ikke skille seg i vår kirke. Dette er ting vi kan også komme tilbake til senere i andre deler av kurset vårt. Og det siste punktet er at paret både må være åpen for fellesskapet dem imellom, og dette dreier seg selvfølgelig også om dimensjonen seksuallivet, som er en sentral dimensjon i det gjensidige parforholdet, hvor selvfølgelig hvert par også må vokse sammen og finne sin gjensidige vei. Det dreier seg aldri om den enes tilfredsstillelse, det dreier seg om begges gjensidig tilfredsstillelse. Og det er også en vekstprosess som man må tørre å gå sammen med. Kirken vil at paret gjennom også seksuell kjærlighet binder seg stadig tettere sammen, og samtidig er åpne for barnets mulighet, at Gud kan skjenke et barn. Og når det gjelder dette med barn, så er det også viktig å være klar over at kirken er ikke imot at ansvarlige foreldre tar avgjørelse for hvor mange barn de føler de kan bære frem, ta ansvar for, oppdra, veilede inn i livet. Det kirken er opptatt av i ekteskapet, er hvordan man regulerer dette. Og her er kirken veldig positiv til de såkalte naturlige metodene, som er ulike, og som i svært stor grad virker for de fleste. Det virker ikke for alle, det vet kirken, og derfor har vi mulighet i samarbeid med kirken, og det vi kaller foro internum i kirken, å se om man kan finne løsninger som er moralsk verdige og gyldige. Men dette er også et tema vi kan komme tilbake til senere, også fordi jeg selv selvfølgelig ikke er lege, og det er kanskje også et tema her hvor vi en gang burde få med en katolsk lege til å forklare dette bedre. Det sentrale for meg er at det kristne ekteskapet har en videre plattform enn, la oss si, den naturlige skaperplattformen. Fordi det er jo ikke bare det at vi er skapt som mann og kvinne, og at mann og kvinne skal bli ekte ekteskapet. Det er også det at den kristne ekteparet skal gjenspeile den dype relasjonen mellom Kristus og kirken. Vi har sagt det før, Kristus er brudgommen, kirken er bruden, at forholdet mellom Kristus og kirken er også et ekteskapsforhold, et brudgomforhold. Og det kristne ekteskapet, det skal også vitne om denne realiteten. Det er også plattformen det kristne ekteskapet står på, og Paulus har jo i det 5. kapittelet i Efeserbrevet en dyp betraktning over relasjonen mellom mann og kvinne i ekteskapet, hvor det sentrale er en virkelig gjensidig respekt, hengivenhet, kjærlighet, som har forbilde i forholdet mellom Kristus og kirken. Og det må hvert par også selvfølgelig utvikle i fellesskap, hvordan de bærer denne verdigheten, denne virkeligheten de er en del av. Og vi skal også huske på til slutt når vi snakker om ekteskap i denne omgangen, at Kristus bruker også stadig bryllupsfesten
når han snakker om relasjonen mellom oss mennesker og Gud. Noe som forteller oss at det jordiske til ekteskapet peker også utover seg selv mot det himmelske ekteskapet, hvor vi da ikke er gift med hverandre, men vi er alle viet til Gud. Det er et perspektiv som dessverre også ofte faller ut av perspektivet eller betraktningen over samlivet i ekteskapet, at det har en transcendent realitet ved at det peker utover denne virkeligheten mot den kommende himmelske virkeligheten. Slik at det hjemmet mennesket skaper her, og vi vet at det er en del av menneskets også natur å ha et sted som er hjemme, hvordan det enn måtte se ut, hvor enn yppig eller beskjeden det måtte være, som også egentlig peker mot det vi kaller de himmelske boliger. Jesus sier jo ifølge Johannes, hvis jeg husker riktig innledningsvis i kapittel 14, at han går forut for disiplene, eller for kirken, for å forberede de himmelske boliger for oss. Uten at vi kan beskrive eller forklare hvordan disse boligene kommer til å være eller se ut for oss, men det er også en dimensjon ved å skape en familie, å skape et hjem, at det også skal løfte oss opp og peke fremover mot noe større som ligger foran oss. Så det er derfor ekteskapet virkelig er velsignet. Ekteskapet er utrolig verdifullt. Ekteskapet må tas meget seriøst og alvorlig, fordi det er virkelig en vei for et ektepar og for barn til vår Gud, vår Far i himmelen, til de evige boliger som vi er på vei til. Så med dette vil jeg for denne gang avslutte tankene jeg har rundt ekteskapets sakrament, og forberede da vår videre vei.